Hei, Paul, hei, Paul. Hei, hei. Kjenner du sangen Hei, Paula, Paula? Ja. Du hørte den? Ja, ja. Jeg tykker jeg har sett det før en gang. Ja. Har vi trett før? Stemmer, precis. Hvor hen var det någonstans? Ja, det var jo mot det. Folkets hus der. Du opptredde der. Ja, minns du det? Ja, det minns jeg. Som det var i går. Oj, som det var i går. Kan du berätta någonting för folket hva som skjedde da? Ja. Så hva skjedde nå så med første gang? Hva tenkte du? Ja, da tenkte jeg som så at du kom inn der på Folkets hus. Ja. Du hadde skinnjakke på deg. Ja. Du var, jeg tykte ikke var så stor. Nei. Men da tenkte jeg som så at nei, det kan ikke være han som skal opptre. Ja. Nei. Men helt plutselig så kom du opp på scen og begynte på å gjøre greier da. Ja. Du var veldig sterk, det vet jeg. Ok. Ja. Var det alt det? Så du ikke med? Var det ikke med? Jo. De fikk, de hadde drept da, så du stod i midten da. Ja. Og så gjorde du så her, drog inn om det. Ja, med halsen. Her oppe, rep under halsen, minns du det? Ja, precis. Ja, visst det. Hadde fem mann på hver siden, skulle få se ut og strøy på meg. Mm. Hvor gikk det da? Ja, de hengde ikke med. Nei. Du drog inn om altså. Ja, selvfølgelig. Ja. Var det andre ting du så som var interessant? Ja, det var, du hadde mye greier som du visste da, men jeg kom ikke ihåg alt. Men du hadde slått i sønne glas og låret på glas. Ja, stemmer, ja, hvis det krosset glas, ja. Ja. Det minns du. Det minns jeg. Hvor mange mann som stod på, minns du det? Mange ja, mann som... det var vel en par stykken, tenker jeg. Ja, det var. Du var tung og kraftig også. Ja. Ja. Hva jobber du med nå da på dagen, eller hva har du gjort før i livet? Ja, jeg har gått i pensjon nå, annars har jeg jobbet på sjøen förut. På sjøen, ja, sånn var det, ja. Ja, hvis man, du var sjømann, altså. Ja, just det, precis. Så var det mer fester på Værshuset, var det mer fest? Ja, en del gånger. Hva gjorde vi da, tror vi visker, hva gjorde vi? Minns du hva vi gjorde? Dansa vi, eller? Ja, vi tog av sånne grog sånn, og så åt vi litt, og så pratet vi litt, og... Ja. Det var trevligt egentligen. Ja, det var det. Lisa och Per. Ja, visst fan var det trevligt. Det var tidigt, vet du. Lisa är väl död hon? Lisa lever ja, inte. Ja, hon är död, ja. Men Per, han bor i Lillehammer, tror jag. Han bor i Lillehammer. Nu vet inte om han har någon restaurang eller inte, men han har flyttat till Lillehammer där. Ja, han har köpt en stor bondegård. Jaha. Han är på Facebook. Har du träffat honom? Jag ser honom varje dag på Facebook. Jaha, det. Han är trevlig. Hur gammal kan Per vara, tror du? Hur gammal kan han vara? Per, hvor gammel tror du? 60 eller? Ja, han borde vel være en 60... Hva skal du tippe på? 67, 66, 60... Hvor gammel har du blitt da? Hva? Hvor gammel har du blitt? Du? Ja, jeg er 69. 39? Ja, nei, jeg er 66, ursäkta. Ja, jeg tror du sa 39. Ja, det er nesten samme. 60, men det er ingen rolle. Ja. Hvor gammel tror jeg var det? Ja, det er svårt å gisse det. Da må si tallet. Ja... 25 eller? 25. 25, ja. 25. Hva heter det, Volle, tror du? Mykje tror du? På alvor? Det er bare svårt å gisse. Nei, det er ikke så å si et halv, va? Ja, du er over 50, det vet jeg. Tror du det? Jeg er 75. Er du det? 75, ja. Ja. Nei, 75? Ja, 75, ja. Å, herregud. Jeg føler meg som en 15-åring. Ja, hur har du gjort da? Jeg har ikke gjort noe. Jeg har levd livet. Ja, ja. Du känner lika ung som du var när du var 18-19 år. Det stämmer precis. Jag skrev igår på Facebook. 18, alltså jag står still sedan jag var 18 år. Ja. Både växt och allt. Jaha då. På sätt och vis. Tyvärr så måste jag gå. Ska till läkarna? Ja. Tänk mig. Jag tar hunden. Jag tar bara på hunden. Ja. Trenger du hundvakt eller så? Ja, det var roligt att träffa dig. Hils Kalle Bakkelin, så säger han. Det ska jag göra. Och hils, är du gift? Ja. Jag är hils frugan då. Ja, ja. Hej då. Lycka till dem. Ja, tack med läkaren. Hei. Hva er det som er feil med leker nå da? Er det leker som er feil på, eller? Hm? Er det leker som er feil på? Og om det var lekeren? Skal du ikke dit? Nå skal jeg få konsum, ja. Ja. Ok. Ja, hei da. Hei da. Hils, Stormåta. Ja. Si vi kommer på Folkets hus. Hei, hei. Hei. Thank you. Thank you. Vi kanskje synes noen gang. Det gjør vi selvfølgelig. Takk. Takk. Absolutt. En snill mann. Han var snill, han, Karli. Han var snill, han. 1981, jobber på oss, ja. 66, syk, ok. Thank you.